gutter. Vingnes, bror. På telefonen din. Nei, nei. Torgeir, vi sitter I en Ferrari, vi står på Vingnesbroa, ikke mer en fitte nå, kom igjen. Det jeg som ansvaret for den Ferrari. Ja, ja. Ok, car freaks all over the world, we're now gonna set the speed record on the Vingnes bridge in Lillehammer, Norway. Be prepared, motherfuckers. Det en bil for å handle. Vent da, jeg må ta den nye telefonen. Nei, kutt ut da! Telefonen! I faen, det er sånn som det! Det barnslig, ja!